Kava-søndag på Bermuda. I Trondheim der er det, det har de da. Kava-søndag, de har kava-aften på helligdagen, hviledagen. Der det er ja, Prosecco, kava. Masse liksom disco. Kvinnfolkene danser, mannfolkene setter sler på. Drekk kava. Skal ikke drekke så mye, så, ja, særlig. Det er en veldig sånn setning som jeg har hørt ned på her. Skal ikke drekke så mye, så, ja, særlig. Bestill en kava til nå, så holder vi kvinnedagen herlig. For at den er jo litt sånn heller i mot country-land, den sangen, altså. De har ikke vane for å spille country ned på det, men vi får se. Jeg skal ikke forbøse meg om jeg kommer på den dag, og de spiller den, ja. Skal ikke så mye, ja, særlig til kava nummer 9, så hender vi kvinnedagen her. Vi bestiller dagen kava vi kan få. Så kryper vi til korsene, mandagen blir blå, så vet de hvor de danser.